i Faderens og Sønns og Den hellige ånds navn. Amen. Hva tenker du er det aller viktigste i verdenshistorien? Historiebøkene løfter ofte frem de største krigene eller teknologiske fremskritt. For eksempel internett har forandret verden og hvordan vi lever fullstendig. Men jeg vil si at hendelsen Jesus Kristus er det viktigste som noensinne har skjedd. Det vi bekjenner i trosbekjennelsen er det ingenting som kan måle seg med. Og det er ikke noe vi bare minnes fra fortiden, det er noe som kan realiseres i våre liv. Så når vi deltar i messen, når vi står rundt alteret, er det som vi står ved foten av korset. Vi er der når Jesus frelser oss. Messen er himmel på jord. I det annet Vatikankonsil så uttrykte kirken at den hellige liturgi er kilde og høydepunkt i kristenlivet. Hvis du tenker deg nå, hva er det som gir deg påfyll og pågangsmot i hverdagen? Kanskje er det å være sammen med venner, slappe av, familie, gå ut og oppleve noe som er vakkert eller storartet. Men hvorfor ikke chille med Gud, han som har skapt deg? Hvorfor ikke være med i det som er det vakreste og det mektigste på denne siden av himmelen? Det at vi kaller messen for en kilde, betyr at det er det som gir næring til kristenlivet. Det er her vi hører Guds ord. Det er her vi ser frelsen realisert. Det er her vi ber for oss selv og hverandre. Vi får motta Guds nåde veldig fysisk, konkret i kommunionen. Det er også her vi velsignes og sendes ut for å leve ut alle de gavene vi har mottatt. Høydepunkt handler om at det er noe vi ser frem til. Vi kan kanskje sammenligne med en fjelltur hvor det er ganske hardt å gå oppover, men når vi kommer opp på toppen og får se utsikten, så er det på en måte verdt det. Vi sliter oss kanskje gjennom uka, men på søndag så ser vi alt i et litt annet perspektiv. Vi kan bruke målet som en motivasjon i oppoverbakkene. Men når vi kommer frem, så bærer vi på en måte også med oss alt det vi har gjort siden forrige gang vi var i kirken. Eukaristi er et annet ord for messe som betyr takksigelse. Og det betyr det at vi kan løfte frem alt det vi har grunn til å være takknemlige for. Vi tar også med alt det vi kunne gjort annerledes, alle våre svakheter. Alt det som er tungt å bære. Det kan vi løfte frem for Gud som en del av messeofferet. Vi kommer altså ikke til kirken bare for å få, men for å bidra. Et annet ord for liturgi er kanskje arbeid for fellesskapet. Det er en dugnad hvor vi alle skal gjøre vårt. Vi kan jo tenke helt praktisk at vi har ulike tjenester som til sammen gjør messen vakker. Men det viktigste er nok den åndelige dugnaden. Vi er der ikke bare for å be for de som er til stede. Vi ber også for verden, for fred, for alle som lider, for de avdøde. Så når du deltar i messen, enten det er fysisk i kirken eller digitalt, så er du faktisk med på å forandre verden. Nå skal vi bare ta en kjapp guide gjennom messen. Så kan vi enkelt si at det er fire hoveddeler. Det er innledende riter, det er ordets liturgi, det er nattverdens liturgi, og det er avsluttende ritus. Vi kan godt starte helt fra begynnelsen, og i det du går inn i en kirke, så starter vi ofte med å se etter vievannskaret, gjøre et korstegn, minne oss om vår dåp, og så leter blikket kanskje etter det røde lyset, tabernaklet, og så kneler vi ned. Det er veldig fysisk bekreftelse på at nå er vi i Guds hus. Vi vet at han er hjemme. Vi tar av oss lue og caps og sånne ting før vi går inn. Vi spytter ut tyggisen. Vi skal ikke prate om tull og tøys i kirken. Vi går inn i stillhet for å forberede oss på å møte Gud i messen. Det første som skjer er gjerne en prosesjon inn, hvor prester og ministranter går opp midtgangen eller kommer inn fra siden. Hvis det er en høymesse, er det kanskje litt røkelse. Man insenserer alteret, presten kysser alteret. Dette er både for å forberede stedet hvor messeofferet skal skje, men det er også en viktig påminnelse om oss at
dette er viktig, dette er fokuset vårt. Så leder presten oss i en synsbekjennelse, som setter oss i det rette forholdet til Gud. Vi synger Kyrie eleison, og deretter Gloria, i hvert fall på fest og høytid. Det minner oss om den glede det er, som kommer i det glade budskap. Og så er det en samlingsbønn som egentlig setter retningen for liturgien den dag. Veldig ofte så opplever vi kanskje at den er lik hver gang, eller for avslutningen er en doxologi, en lovprisning av den treenige Gud. Så vi føler at ja, same same, eller kanskje presten synger det. Men hvis vi hører i hvert fall den første delen av den bønnen, sier noe om hva som er viktig i denne messen, om det er en festdag eller en vanlig søndag, hva er det vi skal tenke spesielt på i dag? I ordets liturgi så er det viktigste er lesningen fra Bibelen. Vi begynner på en høytid med en tekst fra det gamle testamentet, og så er det en sang fra for eksempel Salmenes bok, så er det en tekst fra det nye testamentet som ikke er evangeliet, altså et av brevene eller apostlenes gjerninger, og så kommer evangeliet, som er da Jesu handlinger og ord. Ofte er de tekstene satt sammen med en tematikk, sånn at Gamle Testamentet peker frem mot evangeliet, og at for eksempel Nye Testamentet er en kommentar til det hele. Så da hører vi både ulike nyanser av et samme tema, men også kontinuiteten mellom den gamle og den nye pakt som oppfylles i evangeliet. Så er det preken hvor presten ofte skal forklare ting, eller hjelpe oss å forstå hvordan betydningen dette har i våre liv. Etter at vi har mottatt Guds ord, så bekrefter vi ved å svare på det vi har hørt, ved å bekjenne trosbekjennelsen. Så bærer vi frem våre forbønner, før presten forbereder alteret med offergavene brød og vin. Den neste hoveddelen er det vi kaller eukaristisk bønn, og der er det en forvandlingsbønn over brød og vin. Vi tror at de elementene faktisk blir Kristi legeme og blod ved den hellige ånds hjelp. Og når da Kristus er til stede, så er det et offer som skjer. Det betyr ikke at vi gjentar det som skjedde på korset, men det blir representert, det blir satt frem for oss. Når vi ser et krusifiks rett over alteret, så minner det om det er det som blir satt frem for oss i liturgien. Vi er til stede. Og frukten av det er det vi skal ta imot i kommunionen. Etter innstiftelsesordene så sier presten, virker kanskje litt sånn ut av det blå, så gir han troens mysterium. En annen måte å tenke på det er at dette er sakramentet for vår tro. Det er egentlig det det betyr. Når vi litt senere kommer til doxologien, hvor presten løfter opp brød og vin, og vi svarer amen, så er det at vi svarer på at ja, dette er vår tro satt frem for oss. Vi takker Gud for det han har gjort for oss, og vi sier amen til å la det få virkning i våre liv. Dette frelsesverket er det mest verdifulle vi har. Så når presten da løfter frem Kristi legeme og blod, så ber vi også våre kraftigste bønner. Vi ber for hverandre, vi ber for fred i verden og så videre. Etter at vi har mottatt kommunion, så er det egentlig bare en velsignelse og kanskje noen kunngjøringer som gjenstår før vi sendes ut igjen. Jeg vil utfordre deg til neste gang du feirer en messe og gjør det med en spesiell intensjon. Kanskje har du hørt at man kan ha en messeintensjon, for eksempel at man gir navn på en avdød som presten ber for i en messe. Men det kan også ha en helt privat intensjon, at dere bestemmer det for at i denne messen skal jeg be for tanta mi. I denne messen vil jeg be om hjelp til å for eksempel forsone meg med noe vondt som har skjedd. Vi kan også be om visdom i en ting vi synes er vanskelig akkurat nå. Kort sagt så er det bare du som vet hva du trenger Gud til her og nå i ditt liv. Og vi kan bruke messen til det stedet hvor vi møter ham med alt vi er, slik at han kan gi oss det vi trenger for å gå tilbake og leve livet i frihet og glede. I Faderens og Sønnens og Den hellige ånds navn. Amen.